Hei, Oddvar. Hallo, Bjørn. God dag, god dag. God dag, god dag. Kjekt å ha deg her i Sogn. På hytten. Jeg ser du har en vestlandsk hytte her. Det var veldig flott. Ja. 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 Vi har trivdes her i, ja, lenge i familien. Og den store, store... Den store Einar Førde. Einar Førde hadde... Hans ånd går igjen, der ser han hadde nabo, foreldrene hans hadde hytten opprinnelig, da. Ja, det er bra folk, ja. Du, hva tenker du når, du hører ordet verdi? Ja, da tenker jeg mye på barndommen min og oppdragelsen min. Og vi mobber mye foreldre, men det er ting som dukker opp igjen, så vi sitter veldig. Jeg bodde på Sunnmøre, vi hadde ingen elektrisitet og utedo. Så når du hører ordet verdi, så tenker ikke du på penger eller ting automatisk? Nei, penger, det er noe kjekt å ha på en fest av og til, men jeg ser at du kan ikke drikke mer en pub i gangen allikevel. Det får noe være grenser, altså. Og mange grønnere i dag, du, når de har en milliard, blir det en til. Det må du kunne klare seg med en tredje. At nok må være nok? Nok. Ja. Jeg ser det mer og mer med året, det. Ja. Du er jo fra... Ja, du bor jo i Førde. Jeg bor i Førde, ja. Ja. Men du liker bergensere og trives med byfolk? Du, det er alt jeg gjør, for vi har begge deler, som Ole Brom sier. Ja. Og jeg er født i Bergen, på Finneklinikken, riktig nok. Jeg er ikke skikkelig bergenser, men jeg kaller meg for bergenser. Ja, du gjør det? Ja, ofte. Ja. Jeg sier til Bergen min fødeby, og det er en magisk by. Mm. Og bergensere er stor i kjeften på rette måten. Riktig, ja. Så distrikt versus by, det kan fungere godt, altså man kan fungere godt sammen. En har vel bruk for hverandre på en måte, ja. Eller så blir det en heimaling hvis jeg bare går blant alle tuene. Ja, det er jo rekreasjon for oss byfolk å komme oss ut i distriktet. Jeg ser det mange bergensere som er i Førde som liker seg godt der oppe, altså. Mm. Ja. Men tror du at man i fremtiden vil kunne klare å leve på landsbygden? Hva skal man leve av? Du, en må vel... Jeg må vel tenke mer og mer på selvberging. Ja. Jeg må skru av noen krav, kanskje også. Riktig. Ja. For den trenger jo ikke alle de spektaklene her rundt seg i dag, altså. Nei. Men hvordan er kulturtilbudet i distriktet i forhold til i byene? Ja, det er jo... Du har ikke kino i nødvendigvis på en liten plass, men hvordan gjør man det på landsbygden når man skal ha det kjekt? En må lage mor og en selv også, og besøke venner også litt og sånt, og så legge vekk iPhone kanskje noen minutter. Ja, nettopp. For det er litt sørgelig å samtale. Mine foreldre var veldig flinke å fortelle. Ok, ja. Det er litt slutt på, altså, for du blir ikke flink å fortelle hvis du bare glor denne her. Jeg er blitt litt sånn av deg selv, men jeg... Du merker det at du blir litt oppslukt igjen? Jeg er en bra gammel, men jeg er vel barn av min tid litt, altså. Ja. Du, hva tenker du om fylkesbåtene i Sogn og Fjordane som plutselig nå heter Fjord 1, og så kommer det rederier fra Stavanger som driver fergetrafikk i Sogn og Fjordane? Hva tenker du om det? Det er min barndom, det er jo hellige ting, ja. Fylkesbåtene. Ja. Det er navneskiftet, det er jeg ikke glad for, altså. Nei. Det sitter i blodomløpet mitt også, så båtene der. Ja. Det var noe av mine første kjærleiker til det, de båtene. Kan vi si at litt av kulturen ødelegges når det går fra å hete fylkesbåtene i Sogn og Fjordane til Fjord 1? Ja, hvorfor skal du gjøre det? Og et flagg går over til å bli et... Ja, men kjære, et sånt flagg, fint flagg da. Det var et flott flagg, ja. Det var et maleri nesten. Kunne ikke Fjord 1 beholdt det flagget? Jo da. Det kunne ikke de klart det? Jo da. Dette sitter djupt i sjela. Ja. Det er folk fra Sogn og Fjordane enstemmig om det de tror bortimot. Tror det. Det er hellige ting. Det er det. Heilige ting, sa mor min. Heilige ting. Hun var misjonskvinn, hun visste hva hun snakket. Hun visste det, ja. Men det der fylkesbåten, det er jo et heilagt ikon. Ja. Takk for praten, Oddvar. Vær så god.